Som du har skjønt, så kreves det ganske så nøye planlegging for å klare å skrive en god tekst med gode og gjennomtenkte avsnitt. Og nå skal vi se litt på hvordan man skal gå frem på arbeidsmåten. Det er fem steg, og jeg skal prate litt om hver av de. Det første du skal gjøre er å finne og forstå problemstillingen. Vite nøyaktig hva den ber om, ikke bare tema du skal skrive, men helt konkret hva det spørres etter. Så skal jeg prate litt om brainstormen, som du gjør etter du har funnet problemstillingen. Men jeg skal bruke mest tid på å prate om det å lage en disposisjon. Det er veldig viktig å lage en disposisjon, og slettes ikke så vanskelig som mange tror. Så skal vi se på hva du skal tenke på når du setter i gang med selve skriveprosessen. Og til slutt så skal du se over språket. Og da begynner vi med å se på det å finne problemstillinger. Nå er det jo to måter å jobbe seg frem til en problemstilling på. Det ene er at du lager egen problemstilling, eller så får du en gitt problemstilling. Når det gjelder egen problemstilling, det er noe du gjør stort sett i høyere studier, og det tar tid og øvelse å bli flink til å lage egen problemstilling. Men hvis jeg skal gi et lite tips der, så er det viktigste at du er konkret og presis, og at du klarer å holde problemstillingen din begrenset. Når det gjelder en gitt problemstilling, så får du altså problemstillingen, og det er det du kjenner igjen fra for eksempel stilskriving eller eksamensoppgaver. Der står problemstillingen skrevet ned, så du trenger ikke å lage den selv. Og tingen med å få en problemstilling som andre har laget, det er at den må studeres veldig nøye. Og siden det er denne type problemstilling som du vil jobbe med på eksamen, så det er det jeg skal snakke om nå. Jeg skal snakke om å finne og forstå en gitt problemstilling. Og litt om terminologi da. Oppgavelyd, det betyr hele oppgaveteksten, sånn som den står skrevet. Og problemstilling da, det betyr det du skal skrive om, det du skal ta stilling til, altså det nøyaktige tema eller spørsmålet som du skal skrive om. Så oppgavelyden kan av og til være ganske lang, og da må du finne frem til hva som er problemstillingen i oppgavelyden. Så det viktige er at du studerer nøye hva oppgaven ber om, og så streker du under problemstillingen. Se på dette. Her har du en oppgavelyd. Les den og se om du klarer å se hva som er problemstillingen. Da ser du at problemstillingen står nederst. Explain why English has become the world language. And reflect upon how English is used as the lingua franca of the world today. Så denne problemstillingen er todelt. Den ser sånn her ut. Det ene du skal skrive om er why English has become the world language, altså the spread of English. Hvorfor nettopp engelsk og ikke spansk for eksempel. Og så ber oppgaven deg reflektere litt på hvordan engelsk er brukt i dag da, som et lingua franca. Altså, du skal gi eksempel på hvordan engelsk blir brukt i dag som et verdensspråk. Her skal du få se en annen oppgavelyd, og her er det lett å gå seg litt bort. Les den og se om du klarer å se hva som er problemstillingen. Igjen så ser du at problemstillingen står formulert her nede, og at oppgaven ber om to helt konkrete ting. What is a real friend, and why is it important to have such friends? Så man må ikke la seg mislede av det som står øverst. Det er bare en måte man kommer inn på tema vennskap. Det du skal skrive om i artikkelen er altså hva en god venn er, og hvorfor det er viktig å ha gode venner. Så du studerer altså nøye hva oppgaven ber om, du streker under og skriver gjerne ned punktene de spør om. Så er det litt viktig at du også aksepterer begrensningen i oppgaven og i situasjonen. Når man ser en oppgave så får man ofte masse assosiasjoner og man har lyst til å skrive om mange ting. Men man må akseptere at noen andre har laget problemstillinger, det vil si at det er noen andre som har bestemt hva du skal skrive. Og da må du følge det til punkt og prikke, eller så skriver du deg ut av oppgaven. Når man får den oppgaven om the spread of English, kanskje kan man veldig mye om the British Empire, og man har lyst til å vise det. Og så faller man for fristelsen og skriver ganske mye om the British Empire. Men det må du ikke gjøre, for oppgaven ber om the spread of English, og da må du konsentrere deg helt konkret om det. Hvis det er på siden av det oppgavelyden sier, så har du skrevet det ut av oppgaven. Kort oppsummert kan man si at steg 1 av skriveprosessen er å studere problemstillingen nøye og forstå den.